We are now live. A little ahead of schedule, but we are live quite near the Plaza España in Mérida. Dette en direkte sending rett i nærheten av Plaza de España i Mérida. Vi har startet litt før annonsert sendetid. Det skyldes åpenbart at vi har fått litt feilaktige informasjoner om hva tid dette skulle starte. Men nå er vi i hvert fall i gang. Håper mange finner veien til sendingen etter hvert, selv om det har startet før annonsert sendetid. Typisk for påskeprosesjonen er jo at det blir en del pauser. Du kan tenke deg hvor tungt det er å bære på dette. Så det blir en del pauser hvor de setter de ned og hviler beinene sine. Og det forstår de nok. På et tidspunkt så kommer han fyren midt i bildet til å dunke i pastoren for å gjøre klar til at de skal gå videre. Ja, det er altså en liten pause for å hvile beinene for disse her tunge tingene de bærer på. Dette er jo da altså en paso som forestiller Jesus. Det er en del av hans lidelseshistorie. Det er det pasoer er. Det er enten figurer av Jesus' lidelseshistorie, eller så er det rett og slett bilder om Jomfru Maria. Det er det også veldig ofte. Veldig ofte det. Det forstår akkurat hva de holder på med her. Det er ikke så veldig lett. Men jeg har lagt ut en fil på internett, på YouTube. En fil som heter Netter i Sevilla. Let opp den, og du blir et klokere menneske. Ja, nå skjer det visst ting her. Nå er det sikkert ikke så lenge til han kommer og kakker på pasoen. Skal vi se oppi her. Det beveger på seg, ja. Det gjør det. Så får vi se. Snart så tradisjonelt nå de løfter pasoen opp, så blir det alltid applaus. Det er
alltid sånn, holdt på å si. Det er jo imponerende også, å klare å løfte disse her tunge greiene de holder på.